gamle gress som seg hører og bør. Oi, den farlig, og det en kjempesjanse, og det blokkering. For en sjanse han fikk der, Gulliksen. Ballet egentlig som vender spillet. Oi, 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 nydelig tunnel av Al-Saed. Han driver innover og gjennom faktisk, og det nære på at han... Innlegget kommer, og det skummelt. Og det holder jo. Og prøver det å sette i gang kort, og det kan bli skjebnesvanger, for her det en kjempesjanse, og så det ute og retter den. Den her farlig, altså. Rett på feilvent. Stengel lukter. Så redder han opp feilen sin, da. Sandefjord vinner ball tilbake. Der prøver han på den jeg snakket om i sted. Ikke noe strak vrist, men en lob blir... Her det Al-Saed. Han kan drible. Går innover. Skyter, og den ser Myhra litt sent. Vilsvik bruker Mehnert, så kan de prøve å kombinere seg forbi her. Mehnert en mot en. Nydelig dragning. Tunnel inn i feltet. Taaje klarerer. Stengel skyter. Oi, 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 oi. Det nære på. Den går i tverleggeren. Nydelig dragning først av Mehnert, så prøver han å slå den flatt inn retning Braut-Brunes, så blir det litt klar på bab, og så kommer skuddet på hel volley. Blir det høyt. Jack vinner. Herlig gjort av Gulliksen, som prøver seg på et skudd. Helt greit å prøve derfra, men han treffer han ikke rent. Bra kvalitet på de offensive spillerne sine. Der Mehnert vinner den i lufta. Braut-Brunes skyter i stolpen! Den går i stolpen! Her vi sjansen, ja. Det en bra avslutning. Oi, der kommer Vilsvik, bryter den. Mot Mehnert. Han får med seg ballen, Mehnert, drar seg inn. Til Stengel. Skyter med venstre via en spiller, og den går til hjørnespark. Bra blokkert av Al-Saed. Nå det spillere som ligger inne i feltet. Og Gulliksen i hvert fall. Fint slott, og der det mål! Det en nydelig hending! I slott på bakre. Og der henger han høyt og fint og header ballen i en perfekt bue. Forbi Keto. Det veldig godt hedda. Ballet egentlig blir hedda bort av Vilsvik. Og der det over for den første omgangen. Ja, de går for 2-0. Det skjønner jeg godt. Ett mål i fotball, det godt defensivt. Kommer han gjennom Gulliksen. Godt lagt ut også til Mehnert. Han skyter, men blir blokkert det skuddet av Smoilers. Det bra gjort av Gulliksen. Og så slår han den perfekt også. Utover skudd, corner fra Stenger. Blir hedda unna, det skytes, oi, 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 oi. Chaib hedder unna. En mot en, går innover i banen, slår den mot første, og det en god sjanse. Fosnæss han vinner det, men Sandefjord vinner ballen tilbake igjen. Chaib med ballen,
drar seg innover, skyter midt på Viljar Myhra. Viktig ut også. Skal det byttes? Det en Scheib som går ut. Holder den inne, Stenevik. Godt gjort. Det blir jo frispark selvfølgelig, det kort også det der. Til Herman Stengel. Og det farlig, der utveter. Treffer ikke den rent. Det en god sjanse det for... Innlegget kommer, blir heddet ned inn I feltet, og så treffer han på en måte ikke den. Godt nok. Og så det Mikoro som kommer inn. Nei, var det jo. Oi. Vilsvik vinner. Oi, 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 drar seg oppover og skyter. Ja, nydelig forsøk av... Og inn kommer Jostein Ekeland. For Sandefjord. Det nummer 9. Alexander Rundtveter som går ut. Inn kommer Daddy's Boy. Så går også nummer 9. Så kommer Mørk innpå. Ut igjen til Ottosson. Inn I feltet, helt på bakre, og det farlig. Hedder den I nettveggen. Og så det Jonas Terkelsen som kommer inn. Ja, den bra kamp, Mehnert. Vært Stenevik kan slå inn foran mål. Han velger I stedet å dra seg innover, og så kommer det et lite røsk I drakta. Da det Sandefjordball. Dunsby driver oppover. Der tipper jeg Stenvik får gult kort. Han får teller opp dommer. En der borte, og en her nå. Det blir gult. Risan Mørk. Bosse klarerer. Oi! Her kommer Terkelsen. Snapper den, og alene med keeper. Hva gjør han? Han runder keeper! Og han... Oi, oi, oi! Har du sett? Han stuper frem! Og klarer å redde den med hodet. Han gjør det helt riktig der... Jonas Terkelsen, han vender bort keeper, drar av han, og så kommer den endringen der, faktisk, fra Monfoss. Han må hoppe over keeper først, og så går han. Det en nydelig redning. Langt ut fra Myhra. Det fortsatt tro til filosofien vi skal bygge opp bakfra. Dunsby vinner. Han har vært god etter at han kom inn på banen. Det der gult kort. Korrekt til Dahl. Det over overtiden. Og dommeren, han har fløyta I munnen og blåser av. Og Strømsgodset, de vinner 1-0. Og denne karen her, han får en fin 17. mai.